Hallo og velkommen tilbake til Vlogmars. Yay! I dag så tenker jeg skal snakke om drømmer. Men altså drømmer jeg har hatt som er basert på spill jeg har spilt. Eller spill jeg har sett på YouTube eventuelt, men spill generelt. Det har seg jo nemlig sånn at jeg spiller en del spill. Og veldig ofte når man spiller, eller til, ser på TV, eller altså, serier, filmer, og videre, så har det en tendens til å liksom brenne seg fast i underbevisstheten din. Og når du da søver, så er det jo underbevisstheten din som jobber. Og det fører til at, i alle fall, jeg drømmer veldig masse om spill. Problemet mitt er at etter hvert så husker jeg ikke drømmene mine så godt lenger. Tidligere i tida så brukte jeg å skrive en drømmedagbok. Men det var egentlig før jeg begynte å spille så veldig mye spill. Men jeg husker at jeg drømte at jeg var en sim i Sims. Og at det var liksom en annen person som kontrollerte meg. Og jeg hadde null kontroll over hva jeg skulle gjøre. Så det var liksom sånn der, ok, nå må jeg veldig, veldig på do. Jeg må veldig på do. Kan jeg være så snill å få gå på do? Ikke det, nei. Du vil at jeg skal spille gitar litt til. Ok, jeg får bare fortsette å spille gitar mens jeg holder på å pisse meg ut. Det var en veldig interessant drøm for å se det sånn. Ellers så har jeg jo hatt veldig mange drømmer basert på skrekkspill eller skumle spill jeg har spilt. For eksempel Alien Isolation. Etter at jeg hadde streamet det et par ganger, så drømte jeg at Alien var inne i huset her. Og det var liksom, det var det her huset, men det var helt annerledes, fordi at det var fullt av sånn ventiler overalt, og tunneler du kunne springe gjennom, og masse gjemmeplasser. Jeg kunne gjemme i kleskapet mitt bortpå her, husker jeg. Noe som var fryktelig, for i alle fall i det skapene i Alien Isolation, så kan du se litt igjennom de sprekkene, og se når den kommer nært, og se hva han gjør. Eller ho, eventuelt. Jeg vet ikke helt. Jeg brukte å kalle han for Sondre. Sondre ventilasjonssystem, bananmonster. Så ja. Men det skapene har her, det er jo ikke noe åpning der. Så jeg bare satt der i mørket og bare, ok, bare hold pusten nå, eller som oftest fikk han, eller hun, tak i meg. Så det er jo trist. Jeg husker også at når jeg begynte å spille Stranded Deep, som, det var et spill som egentlig ikke var så veldig skummelt, egentlig. Men så er det at jeg er veldig redd for hav, og haja, og skumle fisker og sånn der. Og i Stranded Deep er det ikke masse haja, men det er haja der. Så jeg husker at når jeg endelig hadde liksom klart å drept en haj på stream, og så la jeg meg og søv den natta, så drømte jeg at jeg drept sånne her tusenvis med haja. Bare, jeg vet ikke, jeg tror jeg bare brukte knyttnevene og bare slo dem ned, som den tullingen jeg er. Så jeg hadde liksom en sånn her, en hel haug med haj. Det var en hel øy, mer eller mindre, fullt med døde haja. Det var ganske artig da. Det gjorde at jeg følte meg litt tryggere eller sterkere, jeg vet ikke helt. Så, men her om dagen så hadde jeg en koselig drøm basert på det forrest som jeg hadde drevet å streame i det siste. Og det var rett og slett en blanding til Lost og The Forest. Så det var liksom øya ifra Lost. Med røykmonster og de andre og sånn der. Men det var også kannibaler der. Og det var fryktelig. Men jeg skjønte jo tegninga ganske fort. Og det var en fin liten øy ut fra øya. Fordi at kannibalene kan ikke svømme. Lag deg en båt. Så er du trygg fra haien. Så jeg liksom, jeg følte at jeg hadde kontroll. Helt til en kveld hvor kannibalene begynte å svømme. Det var virkelig fryktelig. Det var fantastisk fryktelig. Jeg våkna opp og var helt svett. Liksom bare, ok, nå skal jeg heller prøve å drømme om noe koselig. Sånn som gigantiske edderkopper eller haimassaker eller noe.
Vet ikke hva jeg drømte etterpå. Kan hende jeg fortsatt og drømte om kannibaler, faktisk. Det var i alle fall ikke så veldig koselig. Men jeg har hatt koselige drømmer også, da. Jeg vet ikke hvor mange drømmer jeg kan ha hatt basert på Minecraft. Hvor det er liksom bare vanlig verden, bare at alt er firkantet blokker, og skal du bygge deg et hus, liksom, så er det bare å ta blokker, blip, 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 så har du et hus. Og ganske koselig, egentlig. Jeg husker også når jeg hadde levert gaming-laptopen min, og det var før jeg hadde stasjonær, jeg hadde levert den til reparasjonen, og da hadde jeg bare en sånn her gammel, jeg kalte den for crap-top. Den var ganske dårlig, for å si det sånn. Og det eneste spillet jeg hadde der var Kabal og Minesweiper. Så jeg spilte kjempe masse Minesweiper. Og jeg spilte så mye at jeg til og med drømt om Minesweiper. Altså når jeg lukket igjen øynene mine og begynte å skulle søve, så jeg før meg liksom et sånn Minesweiper-brett, og så trøkte jeg sånn at det kom opp noe tal, og så begynte jeg liksom å løse, og dere det mine, dere det mine, dere det ikke mine, dere det trygt, og da kom det enda mer. Og det var så fantastisk, for jeg klarte alltid å løse dem, og det liksom, det var ikke det at de var enkel, det var bare det at jeg hadde rå flaks hver eneste gang. Så det var ganske koselige drømmer, men kanskje ikke det sunneste å bare sette og spille mine swiper. Jeg gjorde sikkert andre ting også, men jeg spilte mye mine swiper, for jeg hadde ikke noe annet jeg kunne spille. Det funket ikke så veldig mye annet på dere crap-toppen. Så jeg vet ikke, har dere drømt noe basert på spill? Har dere hatt sånn her? Dere har sikkert hatt Minecraft-drømmer, tipper jeg. De fleste som ser på meg har spilt Minecraft en eller annen gang. Men har dere hatt andre drømmer som er basert på spill? Det er jeg litt nysgjerrig på. Og ellers så vil jeg bare si takk for at dere så på, og husk å sjekke ut de andre Vlogmars-videoene. Ikke bare mine, men de andre sine også. Og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!